Halla, Mathias her. Ok, så det slo meg at hvis jeg vil promotere veganisme, så burde jeg lage noen videoer om hvordan man blir veganer. Fortelle om litt praktiske tips og triks og så videre, så det skal jeg gjøre. Men da vil jeg først lage en egen video om et veldig grunnleggende trinn. Hvis du gjør alt annet riktig, men hopper over den biten her, så er det mye større sjanse for at du etter hvert gir opp og sklir tilbake til gamle vaner. I can't take it. Good. We can go home now. Oh, nips. I'll get the keys, yeah? Starting again from now. Så det første og aller viktigste trinnet er vit hvorfor. Vit hvorfor du vil bli veganer, og vit hva veganisme er. Det er faktisk flere som tror de blir veganere, eller prøver å være det, som skipper dette essensielle trinnet. Jeg opplevde med I hvert fall 2 venner av meg, før jeg ble veganer selv, pluss at jeg har hørt om mange andre også. Så hvis de vennene mine det gjelder ser på, så må dere vite at dette er en ganske vanlig greie, og jeg snakker ikke bare om dere. Så hva mener jeg med at de ikke visste hvorfor de gjorde det? Vel, det er faktisk en del som prøver å spise vegansk, fordi de hører at andre gjør det, fordi de ser at det kommer flere og flere veganske alternativer, og så tror de at dette er en diett. At et vegansk kosthold handler om kostholdet I seg selv. Og så tror de at å prøve å spise vegansk er litt det samme som å prøve lavkarbo, fasting, keto-diett, eller å spise helt glutenfritt, eller å kanskje bare kjøpe økologisk mat, og så videre. De vil liksom bare prøve det for å prøve det. Jeg vil se hvordan jeg føler meg. Jeg vil se hvordan det får meg til å føle meg etter så lang tid som veganer. Altså tror de som regel at det handler om helse, og at alt som har med helse å gjøre er noe man kan føle på kroppen etter kort tid. De vil liksom finne den ultimate mirakelkuren for hvordan de kan spise for å føle seg best mulig. Eller kanskje de gjør det på grunn av miljøet og tror at det bare handler om det. Og de folka her går nesten alltid tilbake til å spise animalske produkter før eller senere. Og jeg skjønner hvor de kommer fra. Da jeg først gradvis begynte å spise mer og mer plantebasert, så gjorde jeg det av samme grunn. At jeg merket at jeg følte meg bedre og bedre jo lengre jeg gikk uten. Og så ble jeg veggis på grunn av miljøet. Så den videoen her er ikke ment for å hakke på dere, men bare for å hjelpe og klarne opp litt. Veganisme er ikke en diett. Selv om dietter og kosthold kan være veganske, hvis de er helt plantebaserte. Veganisme er et livssyn, et etisk standpunkt, på lik linje med å for eksempel være antirasist, feminist, humanist og så videre. Det betyr at man motsetter seg og unngår all unødvendig utnytting av og vold mot dyr, så langt dette er praktisk mulig. Det betyr at man ikke lenger ser på dyr som mat, eller som objekter, eller eiendom, men at man anerkjenner at dyr også er individer. Dyr har følelser, og livene deres har en egenverdi for dem, for dyra, uavhengig av nytteverdien dyra kan ha for mennesker. Dyras liv tilhører dem, og de er ikke bare ting som er her for at vi skal kunne bruke dem når vi nå har andre alternativer. Gjør mot andre sånn som du vil at de skal gjøre mot deg, ikke sant? De samme grunnene til at de fleste av oss ikke vil behandle andre mennesker dårlig, er også gode nok grunner til å ikke behandle individer fra andre arter dårlig. Før hadde mennesker forskjellige verdisystemer for ulike typer mennesker. Slaver, fattige, damer og minoriteter ble ofte sett på som
undermennesker som fortjente å bli behandlet sånn som de blei. Men så har vi som samfunn gradvis utvidet rettighetene, moralen, etikken og empatien vår til å gjelde for alle mennesker. Og noen dyr, kjæledyra våre. Det veganere vil å også utvide empatien vår til å gjelde for alle dyr. Også de dyra som samfunnet i dag anser det som akseptabelt å torturere og drepe. Så veganisme en forlengelse av humanismen på en måte. Så det ikke først og fremst maten det handler om dyrs rettigheter. Men siden vi lever i et samfunn som så gjennomsyret av kjøtt og animalske produkter, og siden de aller fleste av oss blir indoktrinert med denne levemåten og dette tankesettet fra starten av, at dyra bare her for at vi skal kunne bruke og spise dem, at noen dyr fortjener empati, men ikke andre. Sånn har det alltid vært, så sånn må det liksom alltid fortsette å være, og så videre. Så maten den arenaen hvor veganismen kommer tydeligst fram. Vegansk mat den mest synlige formen for veganisme. Så da det lett for folk å tro at det bare handler om maten, men plantebasert mat en konsekvens av at vi veganere. Vi prøver også å ikke bruke ull, dyn, lær, eller å spille på veddeløpshester, sponse dyrehager, jakte fiske, og så videre. Helse og klima blir ofte brukt som argumenter for å spise mer plantebasert, og disse grunnene absolutt gode nok grunner til å spise vegansk. Den store majoriteten av helseeksperter har for lengst konkludert med at et vegansk kosthold kan være sunt for alle i alle stadier av livet. Det forebygger og motvirker masse livsstilssykdommer og de fleste av de vanlige dødelige sykdommene. Så sannsynligvis kommer du til å leve lengre som veganer. Og å kutte ut animalske produkter også den ene tingen alle kan gjøre som har mest å si for klimaavtrykket vårt. Så forståelig nok blir jo disse argumentene brukt når vi snakker om det, men at veganisme også redder verden og helsa til folk, det bare heldige sammentreff. Dette ekstra bonuser som også viser hvor idiotisk verden fungerer i dag. Men om vi ikke hadde hatt disse argumentene også, så hadde ikke det endret prinsippene om hvordan vi bør behandle dyr. Hvis animalske produkter ikke var skadelige for helsa til folk, og hvis dyreindustriene ikke ødela planeten, så hadde det fortsatt vært galt å drepe noen som ikke vil eller må dø. Så enkelt det. For at du skal kunne spise dyr, så må først de dyra drepes, og da få et mye kortere liv enn det de ville fått naturlig. Og for at du skal kunne drikke mjølk, så det en kalv der ute i sted som ikke får den mjølka, som da i stedet blir skilt fra mora si. Dyr må tvangsimpregneres, voldtatt om du vil, barn skilles fra mødrene sine, kyllinger kvernes opp levende i eggindustrien, høner må offre beinmassen sin for å legge masse egg, gå rundt med brekt brystbein og må utføre en liten fødsel nesten hver dag. De fleste dyra lever i forferdelige forhold hele livet sitt, men om de så hadde hatt det bra og ikke hadde levd i lidelse, så det fortsatt galt å drepe og utnytte dem. Sett deg selv i dyras posisjon. Jeg vet det kan være vanskelig, men bare prøv. Prøv å se dette fra dyras perspektiv. Hva hadde du ønsket skulle skje hvis det var du som var innesperret og ventet på å bli drept? Det ikke greit, selv om alle rundt deg med på det. De aller fleste sier at de imot dyremishandling, men så betaler de for dyremishandling hver dag. Veganisme bare at du følger prinsippene dine med handlingene dine. Fint at du imot dyremishandling, men hva tror du dyra bryr seg mest om? Hva du sier, eller hva du gjør? Hvis du forsvarer dyr med ordene dine, men skader dem med handlingene dine, med pengene dine, så har du en kognitiv dissonans i deg som veldig deilig å bli kvitt. Apropos hvordan du kommer til å føle deg. Du ville ikke sagt at du var imot barnemishandling, men så godt å sett på barneporno. Jeg kan ikke kalle meg antirasist, men så begynne å jatte med, eller være stille for den del,
hvis alle rundt meg begynner å si rasistiske ting. Det dette det handler om. Etiske og moralske spørsmål om hvordan vi behandler andre. Så lenge jeg ikke må, så vil jeg ikke kutte noen struper. Uansett om alle andre rundt meg sitter og kutter struper uten at de tenker over det. Så når du får dette perspektivet og blir veganer på grunn av hva veganisme da det nesten umulig å gå tilbake igjen til å spise dyr. Alle skritt i en vegansk retning bra, men derfor kan jeg heller ikke reklamere for kjøttfri mandag, for eksempel, på samme måte som jeg ikke kan reklamere for rasismefri mandag, eller voldtektsfri mandag, for eksempel. Altså, bare litt fortsatt for mye. Og for det individuelle offeret betyr fortsatt bare litt hele verden. Hvis du ikke har dette perspektivet, så det nok garantert og til slutt, før eller senere, gi etter for sosialt press. Ikke engang de som bryr seg om helsa si hele tida. Alle skeier ut iblant. Jeg spiser også usunn mat, men da spiser jeg i hvert fall vegansk junkfood. Nå finnes det veganske alternativer til alt mulig rart av mat du kan tenke deg. Sjokolade, iskrem, pizza, burgere, you name it. In the struggle for justice, I was willing to lay down my life, just like Martin Luther Vandross did. Når jeg snakket om det her med de vennene mine som trodde de hadde vært veganere, så var det en av de som sa, «Hæ? Dyrevelferd? Det så viktig, liksom?» Så han gjorde det åpenbart bare på grunn av helse, ikke sant? Mens han andre, han begynte å komme med akkurat de samme motargumentene som vi møter fra alle andre. Ja, men det jo bare naturlig. Har vi ikke gjort dette til alle tider? Og så videre da. Så de var åpenbart ikke veganere i utgangspunktet. Og det samme gjelder også andre eks-veganere jeg hører historiene til. Og det går nesten alltid på hvordan de følte seg. Og så tror de at veganisme usunt bare fordi de ikke fikk det til selv. Men som jeg har sagt i andre videoer, så trenger ikke veganske kosthold å være restriktive når utvalget av matplanter mye større enn utvalget av dyr. Et vegansk kosthold kan settes sammen på utallige måter, så bare fordi du ikke likte den formen for veganisme som du prøvde, og sannsynligvis bare ikke fikk i deg nok kalorier, så finnes det andre måter å gjøre det på. Noen slutter også å være veganere på grunn av ting som andre veganere sier eller gjør. At de synes andre veganere frekke eller dømmende og så videre. Dette ubehagelige ting å snakke om, så forståelig nok oppstår det ubehag i forskjellige sosiale situasjoner når veganere prøver å overbevise gode folk om at det de gjør og med på moralsk forkastelig og ondskap. Eneste måten vi kan bli bedre til å snakke om disse tingene på ved å prøve, feile og lære. Men diskusjonen om hvordan vi bør gjøre det, om hvordan vi bør ordlegge oss, strategi og så videre, den bør holdes helt adskilt fra diskusjonen om veganisme rett eller galt. Jeg vil ikke at du skal bli veganer på grunn av meg. Bli veganer på grunn av dyra. Hvis du har problemer med hvordan jeg ordlegger meg og hva jeg sier, så vær så snill, ta det med meg. Ikke ta det ut på andre levende vesener. Ikke straff uskyldige dyr fordi du ikke liker veganere. Men som regel så det egentlig budskap i seg selv folk reagerer på. Uansett hvordan vi ordlegger oss. Fordi folk flest egentlig vet at vi har rett. På et eller annet plan så vet folk flest at det de gjør galt og unødvendig, og det vi veganere levende bevis på. Så da går fort folk i forsvarsmodus. Hvis du ser et skadet, hjelpeløst dyr langs veien, blir du sulten da? Tenker du at der ligger det et lett måltid? Eller det andre følelser som dukker opp? Hvis du ikke vil se på videoklipp fra slakterier og fabrikkfarmer, hvis du ikke liker det du ser der, da burde du kanskje også slutte å betale for det. Når vi holder disse tingene skjult for barn og for oss selv, og når vi kutter opp og bearbeider dyr til former som ikke skal se ut som dyra de kommer fra, så tenker jeg at det sier noe om at
det vi gjør galt. Hvis det ikke bra nok for øya dine, så det kanskje ikke bra nok for kroppen din og pengene dine. Lev i tråd med verdiene dine. Når du først har bestemt deg, så det ikke så vanskelig som du skulle tro. Det ting ved å være veganer som vanskelig. Vi overrepresentert blant deprimerte, men dette har jo ingenting med hva vi spiser å gjøre, men at man som veganer bevisst på disse grusomhetene som skjer hele tiden, og som alle rundt oss med på og apatiske til. Så livet kan også være vanskelig som veganer hvis man ikke tar vare på psyken sin. Der har du et tema for en annen video, men når du først får dette perspektivet, og når du først bevisst på disse grusomhetene, hva tror du da får deg til å føle deg best? Å gå tilbake til å være en del av problemet, å gå tilbake til å bidra til unødvendig lidelse, eller å la være å gjøre dette, og I stedet være med på å skifte etterspørselen bort fra dette. Spør deg selv, vær ærlig med deg selv. Jeg ønsker alle nye veganere masse lykke til, men start med å vite hvorfor du gjør det. Da blir det så sjukt mye lettere. Me never move with the crowd, me a move left the crowd. Hypocrite and bad mind inna the crowd. Me nah follow them, so me walk left the crowd. Hypocrite and bad mind inna the crowd. For them a friend killer, me shout it out loud. Hypocrite and bad mind inna the crowd. You can't get me OG, me nah share me loud. Hypocrite and bad mind